Du Kjartan? Ja. Vet du at det finnes reisebyråer for spesielle grupper? Hva tenker du på da? Nei, hun søstra mi Nina. Ja, hun Nina Bergseng. Ja, ja. Hun skal ut og reise nå. Og mm-hmm. det et reisebyrå som bare tilbyr reise for damer da. Åja, men det flere sånne eksempler, skjønner du. Det jo trøndereiser også. Okay. Det et selskap som tilbyr reiser bare for trøndere ned til Kairo. Men der var det jo en nordlending som hadde greid å snike seg med da. På turen? Mm. Men han ble ikke oppdaget før han kom til Kairo. For etter et par drinker og sånn, så begynte han å snakke nordlandsk da. Og så da ble... de hørte det altså? Ja, de gjorde det. Da ble han sendt rett hjem altså. Ok. Nei, men jeg tror ikke det noe fare for søstra mi at sånn skal skje. For det, hun gjør veldig bra research før jeg drar på tur da. Hallo? Ja, det Jomfru Reiser. Ja? Ja, god dag. Dette Nina Bergseng som ringer. Er det det, ja? Ja, jeg lurer på, har dere noen ledige reiser nå? Men dette bare jenter, altså? Ja, jeg skjønner det. Jeg har sett på muligheten for India. Men du er gutt, er du ikke det? Ja, det litt morsomt at du sier det, det også andre som har sagt det. Har du litt sånn mannlig stemme? Det vel noen som har påpekt det før. Ja, nei, men det, ja, vi har masse reiser vi, for jenter, ja. Ja. Når det du vil ha gåre? Nei, det kan jo være like etter jul, tenkte jeg, og da først og fremst i India. Skal vi si... Jeg har jo akkurat født, da, så... Men du kan ikke ha barn med deg? Nei, men jeg tenkte å bruke en litt vid kjortel, og brystene mine har også blitt litt store. Så jeg tenkte å bruke en litt vide klær når jeg der nede. Ja, men hvis du akkurat har født nå, har du da tenkt å reise fra barna alt da? Nei, det blir snakk om bare en ukes tid, er det ikke det? Nei, India har vi ikke så kort, vet du. Ok. Vi har Tunis og Brasil. Det er ikke noe sånn tvang om sjal og sånn i Tunis? Man går i burka eller sånne ting? Det er ikke, nei. Ok, er det moderne samfunn der og sånn, eller? Tenk sånn i forhold til om man har med seg bind og OB og... Du, hvem er du? Nina Bergseng heter jeg. Jeg er interessert i å reise med jomfrureiser. Det er ikke noe problem å kjøpe det meste der, bortsett fra alkohol. Ok, det er det strengt med. I og med at det bare er damer som reiser på disse turene, er det mest lesbiske damer? Eller? For jeg ønsker ikke noen tilnærmelser fra disse damene når jeg er på tur. Det er klart at det er ikke lesbiske damer som reiser. Det er ikke det i det hele tatt. Ok. Så det kan du være trygg på? Jeg har aldri vært borte i hvert fall. Nei. Da tenker jeg litt på det, og så får jeg eventuelt se hva jeg gjør. Greit. Hei da. Hei.